Ja, Trond-Viggo Torgersen, du har på en måte dansa tango gjennom hele livet, du. Brå kast og... Ja, det har vært hopp og sprett, ja. I hvert fall så har du dansa leikaring. Det har gjort. Og blitt sendt på akrobatskole som liten. Ja, det har sikkert noen fortalt deg. Ja, kanskje det. Men blanding av leikaring og akrobatskole, det blir jo en slags tango. Er det ikke det? Ok. Jeg spør, ja. Ja, nei, jeg er veldig opptatt av dans, faktisk. Ja. Fordi at det har noe med... Det har noe med et sånt opprinnelig uttrykk som vi mennesker har i det å bevege oss med kroppen. Ikke bare snakke og være oppe i hodet, men liksom være i hele kroppen. Jeg synes dans er så fantastisk å se på. Jeg tror det er den vanskeligste kunstarten. Og det har jeg oppdaget ved å prøve meg på nåde selv. Jeg prøver å steppe på til meg. Det er fryktelig vanskelig. Er det? Får du det til da? Nei, ganske dårlig. Ganske dårlig. Ja. Du, hva tror du folkeskolelæreren din mente med at du var et... rimelig plagsomt element i klassen. Ja, hun elsket meg på sin måte, for å si det sånn. Hun synes nok jeg var ganske pesete, men hun ble litt charmert av meg også, så jeg fortsatte jo med det da. Altså, når folk ikke sier helt nei, men sier litt sånn, ja, hvorfor ikke, og vi var med på leken. Men jeg var nok ganske forstyrrende. Jeg tror jeg kjedet meg, så tror jeg så litt dårlig egentlig, for jeg hadde ikke briller på den tiden. Jeg leste litt dårlig og var nok litt urolig av mange grunner. Hyperaktiv, altså. Ja, du hadde sikkert fått en diagnose hvis du hadde vært en psykolog i nærheten. Du har sagt at det er sunt at gutter slåss litt. Det gikk du ut og sa når du var barneombud. Gutter må liksom få lov å være litt fysisk, men du slåss aldri selv. Som barn. Nei, jeg har sikkert vært litt redd for det også. Fordi at jeg har tatt inn noe hardt, litt hardt noen ganger, og oppdaget at folk fikk veldig vondt. Så det synes jeg var noe leit. Jeg synes det var leit å slåss, men jeg synes ikke det var noe leit at jeg fikk det vondt. Så derfor brukte jeg heller å ta ut aggresjonen min på annen måte. Med å være sarkastisk og mer sånn muntlige ting. Det er riktig at du var et sånt barn som aldri fikk høl på kne en gang, for det fikk du ikke lov til. Ja, den fikk jeg nok først og fremst ikke lov til, ja. Men jeg var heller ikke sånn som falt og fikk blåmerker og sånt, men det fikk fetteren min stort sett. Han var sånn som datt ned fra steder og slo seg, brakk armer og bein, så jeg har ikke brukket noen ting heller ennå. Så. Du har det liksom mer i talatuten, for å si det sånn? Jeg tror jeg har konsentrert meg om det der. Ja. Ta ut en del ting der. Jeg hørte at du hadde et sånn der fløyteorkester hjemme, som øvde hjemme hos dere. Ja, jeg prøvde oss på det også. Kunst er det, vet du. Viktig å utfordre kunsten. Nei, det var noe jeg ikke kunne være å spille fløyte, men så, for jeg har spilt piano, så oppdaget jeg jo at det var veldig mye lett å spille fløyte for bare en og en tone av gangen. Slapp jo alle disse tingene på en gang. Så var det en på medisinstudiet som satt i gang det, og så var vi rundt, vi kalte oss for Forum Epiploicum. Akkurat. Det er et sånn lite anatomisk sted rett bak maven. Ja. Hørte ut som sånn her fluortannkrem, spør du meg, men ja, fortsett. Nei, og det var det vi holdt på med, så spilte vi litt av for folk på kull og sånn, og drev det ikke langt. Nei, ikke noe god til det. Hvordan var det når du øvde hjemme hos deg, og mora di kom på besøk? Ja, jeg har en episode med henne, fordi at jeg likte jo... Mor med er veldig leken hun også. Og samtidig så likte jeg å spille en del pust, altså jeg sa litt forsiktig til vennene mine at... Nå kommer mor, og hun har litt problemer, hun drikker litt mye. Og så... Og mor lot som ingenting og spilte med, så jeg fikk liksom ikke inn den der. Så de gikk og trodde at moren min var alkoholiker. Og det var hun faktisk ikke, så jeg drikker ikke noe særlig enn heller. Så det var en litt sånn lei sak. Nå, vi har snakket med moren din, vi. Ja. Hun har en annen versjon, hun har den historien der. Ja, sier du det? Det var ikke noe nytt. Hun sa at hun kom inn i rommet, og så sier hun, hei, det er jeg som er moren til Trond-Viggo, hva heter dere da? Og så svarer du at det er alkoholen med mor. Og da ble hun på en måte så satt ut at hun ikke visste hva hun skulle gjøre, så hun liksom på en måte bare gikk. Og så tok hun hevn forferdelig mange år senere. Og du var på et supermarked sammen med henne. Så er det en unge som vræler fælt, og du er barneombud. Den ungen hylskriker, og da... sier din mor høyt. Du kleip ungen, du, Trond-Viggo. Du ser, den er god til å fortelle historien hun har, altså. Den er helt sikkert riktig. Jeg har det med å ikke huske så veldig mange ting, så den høres veldig plausibel ut. Ja. Men var du liksom, var du en opprør? Var det sånn som gikk rundt og ropte liksom seier til FNL? Og... Nei, definitivt ikke FNL, for det visste jeg ikke hva det var for noe.
Jeg visste ikke hva de bokstavene står for, det vet jeg for så vidt ikke ennå, så det... Det nei, jeg har liksom, jeg har aldri gått I demonstrasjonstog på ordentlig, altså sånn fightet politisk, det har ikke helt ligget for meg. Nei. Det kom litt sent det der også. Ja, du var med I speideren liksom. Ja, jeg ble var med I speideren, jeg ble kastet av speideren. Gibb-gobb-gobb. Ja, men jeg fikk ikke, fordi at av flere grunner så ville ikke ha meg I speideren. Nei. Og årsaken du var der I 2 år, og så fikk du beskjed om å finne på noe annet? Ja. För att jag fant på så mycket annat från förr så vi syns det var grejt att inte ramla likväl. Spidern är ju lite sån uniform och sån du har militärkarriär också. Ja, ja, som läge så får man ett tillbud om att vara I militäre lite senare I livet och så jag för när jag började medicinstudier så blir det utsatt lite grann så jag har varit läge militäre och det passade ganska gott att jag fortsatte med det för att jag drev och lagde någon sån undervisningsfilm för sanningen. Jag hörte att du inte fick lov att gå I uniform för du hade så förfärligt lång hästhale. Nej, det är inte korrekt, men jag fick besked om att klippa mig. Jag hade en sån det har inte att demonstrera. Det var kanske lite sent. Då hade jag en sån lång hästhale bak här. Det hade sonen min, han var en liten gutt, så han hade en lång hästhale han också. Så jag hade bägge två det. Och då gick jag flättet den pent av men hang självklart ner över kraven för det var inte lov och så hade fin hatt och grejer. Da fikk jeg beskjed flere ganger om å kutte den av. Det gjorde jeg ikke. Nå har jeg kuttet den av. Ja, den henger hjemme på veggen. Det så mye som jeg har kuttet av. Hva? Den henger hjemme på veggen. Ja, den henger hjemme på veggen sammen med en flettet til sønnen min. Så små klinodier. Denne militære karrieren din, jeg har hørt at du drev med mye rart der også, som du drev med I speideren. Alt annet enn det du kanskje burde drive med. Du var ivrig med filmkamera. Jeg har hørt at det finnes noen sånne der hemmelige filmer som du drev og produserte. Nei, det ikke riktig, men jeg lavde en film om et tema som jeg ikke kan si noe om nå, som altså da var et tema som avslørte noen ting ved måten en del av militæret ble drevet på, som generalen sa at det greit at det på opptak, men så la vi det være der. Ja vel, så det liksom, handler det om sanitærforhold og sånt, eller? Det var det jeg jobbet med, ja. Ja. Kan... Og uten å kunne kommentere den saken spesielt, så... det sånn tausesplikk på deg, så det alvor? Ja, det finnes en film som du har laget som du på en måte ikke kan slippe på ja. Markedet? Ja. Det sant, altså? Ja, det sant. Ja, vel, så det var liksom opprørskarrieren på en måte? Nei, det var ikke noe opprørsk det jeg lagde der, men det var en del av det, og det jeg kom borti der. Ja. Men jeg var opprørsk I den forstand at jeg da hadde denne fletta. Det var det eneste som var særlig opprørsk. Faren din, ja. han døde ganske tidlig. Ja, han døde når han var 47 år. Og du har sagt en gang at da bråvåkna du. Ja. Det skjedde flere ting på en gang. Jeg både strøk til forberedende, og så døde faren min. Og det var liksom plutselig så bremsa hele livet opp og sa at det kan gå dårlig også. For da hadde jeg liksom bare løpt og lekt nedover hele barndommen og ungdommen, og sunget og danset og tegnet og lekt, og lest og kost meg. Og så plutselig så kom livets alvor så voldsomt brått. Og da begynte jeg nok å grave ganske dypt I hva som var meningen med å være meg, og hva jeg skulle gjøre for noe, hvorfor jeg levde. Du leste Bibelen fra perm til perm? Ja, det gjorde jeg da. Jeg gjorde sånn at jeg leste et kapittel hver kveld, uansett om jeg... Og da, det var I den tiden hvor jeg også av og til var på en fest som varte veldig lenge. Og da det noen av de kapitlene, særlig første mosebøkene der, som jeg ikke helt sikker på hva den sto I. Men jeg leste et kapittel hver kveld. Det så ganske modig. Men den der studietiden din, mm. du fikk ganske hardt igjen for at du ikke hadde gått I demonstrasjonstog med den der FNL og sånn, når du prøver å være den hyggelige, veloppdragende gutten Trond-Viggo Torgersen som forsøker å åpne døra for en kvinnelig student på samfunnsvitenskapelig linje. Ja, riktig. Det er jo ganske pent oppdratt. Ja. Sånn til å bukke og faren min var veldig høflig og lærte meg at jeg må reise meg når det kommer kvinner inn I rom og sånt. Noe, sånn at når jeg helt naturlig åpnet den svære tunge døren på SV-fakultetet for denne dama, og jeg hadde litt, da var jeg litt kjeldress og litt skjegg og litt sånne ting, Så fikk jeg meg skikkelig ørefiket. Det en rett på trynet? Og det var sånn som kjenne fem fingre etterpå, vet du.
Og det skjønte jeg ingenting av. Og etterpå så har jeg begynt å lure på hva, så, hvordan kvinner tenker. Det kan... Ja. Det er kanskje... Kanskje du får grunn til å tenke på det når, når en kvinnelig forsker sier at kvinner vil gjerne ha Trond-Viggo som far til deres barn, og så vil de ha Marlon Brando som elsker. Ja, det, jeg møtte dere en gang, det, og de var litt pent om unnskyldning etterpå, for det var ikke ment så direkte som de sa, men, men den type klisjetenkning synes jeg veldig morsomt, for det, det er sånn, man blir jo plassert, man blir en figur, du et produkt nå plutselig også av dette maskineriet, og da får man liksom sin bås, så skal man være der. Jeg skal være sånn veldig hyggelig, snill, liten, pen onkel, som da glad i alle barn i hele verden. Når virkeligheten helt annerledes, så... Du hater dem? Jeg synes nok noen barn like pyton som noen voksne, ja. Ja. For å si det pent. Men jeg hadde nær sagt, apropos det der å være snill og hyggelig onkel og sånt, du havna jo i fjernsynet. Ja. Og masse programmer, Flode og Barneteve, Halvsju og Kroppen og Nesten Voksen og Resten av Livet, og det var ikke måte på. Vi har plukket en liten sekvens, som ganske gammel. Den skal du få se nå. Ok. Ytterst på tuppen, og på hodet liksom, sånn, på hodet på sædcellen, så det en sånn liten sprengladning. Sånn at når de kommer nær noen veggen inne i moren eller et eller annet sånn, så, så kommer det ut noe som rensker veien foran. Og sånn det mange som rensker veien, men de kommer aldri frem. Triste greier, men sånn det en må vinne her. Vi klar igjen. Løp videre. Husj! Og det detter stadig av noen som blir borte og dør. Og dette, de skal svømme så kjempelangt som det blir som om du skulle gå 5000 meter på skøyter. Sånn 5000 meter, vet du. Det ganske langt for deg. Og så vi klar på oppløpssiden her. Da står de og klare, og nå blir det mindre og mindre igjen. Og langt, langt der borte eggcellen, og da kjenner de at nå nærmer de seg eggcellen, og så vet de akkurat hvor de skal. Og så begynner de å løpe. Husj! Og så blir det færre og færre, og når de kommer frem, så det bare én igjen. Ja. Det er både morsomt og pedagogisk. Ja, det ser ut som du har skjønt det. Ja, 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 ja. Du har alt, ja. Ett eller to barn, har du ikke det? Ja, det vel noe sånt. Ja. Ja. Ja, det er greit. Skal jeg gå så langt og si at det var du som lærte meg, eller? Ja, men er, jeg har hørt barn som har sagt, og de har forklart liksom hvordan, hvordan barn ble til og sånt, og så spurte de, var ikke Trond-Viggo der? Altså, men etter denne serien her, passe å holde tingene fra hverandre. Ja. Ja. Og så begynte disse her figurene dine å dukke opp. Det var vaktmesteren, som var en herlig figur. Det var en masse andre figurer også som dukket opp. Vi har gravd dypt og lenge. Ja, vi prøver å finne liksom, på en måte opprinnelsen. Jeg vet ikke om det helt opprinnelsen, men det et tidlig stadie, for å si det sånn. Og relatert til det du så i sted. Så langt tilbake? Ja, ja nesten. Og, ja. Ja, du skal få se nå. Kommer her. Noen syns vi skal ha sommertid, sommertid hele året, hva syns du? Ja, sommertid hele året. Jeg syns det skulle være jul både påske og vinter, for at vi har det så koselig når vi har det sånn som nå. I sommertida også? Ja, da du vet, blomstene, hekker og alt jo så fullbyrdet. Ja, nå har vi satt klokken én time frem. Nå har vi satt den to timer frem. Ja, og jeg hadde jo folk her hjemme. Vi hadde reker, vi hadde kreps, vi hadde hvitvin, vi hadde druer. Og de ble jo så lenge, for de sa, nå det sommertid. Ikke noe vits å gå hjem, ikke sant? Så de ble jo sittende over klokken over 12. Men egentlig så var det noe ett. Ja, jeg sa at de egentlig noe ett, vet du. Og de var jo helt fra seg. Var det sommertid? Ja, vi flyttet klokka frem. Ja, vi flyttet klokka frem. Vi flyttet klokka frem. Hva? Merker de noe forskjell de på prøver? Ja, jeg kan si det sånn, vet du, kuker en egg. Det det samme kuker egg her som vi gjør på England. Det tar en time ekstra tid å komme ferdig. Har dere tradisjon for slikt der hvor du kommer fra? For slik? Ja, for sommertid. Og for sommertid. Det alltid en gang på året som heter St. Patrick's on the Office Day. Og det samler seg på crew.
det har en ku, det har en sæve, og det første tar det kukket og sæve ytter skinn 4,5 timer. Så det tar gris, og det kan du rulle for fetten først, og du steker opp på det andre. Det står en ring, det synger «Coming on, well, then fixing and slow». Og det en kjempefestival på Fever med derfra på gården og han peller halvdelen, vil jeg si. Og det om sommeren? Og det på sommeren, ja. Er det vanlig at man driver rundt og spør folk om de har stilt klokka frem, og nå her ser du over, er det jo høl i ozonlaget, er jo folk som driver og driver ikke med annet enn å spy ut freon og dritt, ikke sant? Og så drar du rundt og spør om folk stiller klokka. Hæ? Det sikkert noen andre som spør om ozonlaget da. Du har det prosjektet gående rett bort i gata, ikke sant? Folk som mener noen ting. Der, hvor du kom fra? Hvordan klarer du å balansere med både det å være jøgler og klovn og være seriøs og bli tatt på alvor? Jeg kan jo ikke noe annet enn å være sånn som jeg er. Altså, dette er liksom hele meg. Alt det surret der og alvor på den andre siden, så er jeg så heldig at jeg kan få lov å leke på den måten der og ha en jobb hvor jeg også kan bruke den seriøse biten av meg. Det, jeg, i hvert fall sånne inntrykket jeg har av hvordan folk reagerer på det, er at de skjønner at jeg har flere sider som mennesker. Jeg har ikke hatt noe problem med at folk har liksom ledd av meg når jeg har vært alvorlig eller sånne ting. Du har sagt, spurt om det flere ganger selv. Du har det, ja. Så du har liksom lært deg svaret på en måte? Nei. Instudert? Nei, jeg har tenkt veldig mye på det. Ja, man må ikke være med litt. Vet. Du har sagt en gang at jeg vet ikke om jeg passer som sjef. I en karriere så kommer man alltid til et udugelighetsnivå. Har du nådd det? Nå er jeg jo ikke noe sjef. Heldigvis, jeg var jo sjef før. Ja. Men nå, altså det som er veldig fint med den jobben jeg har fått nå, er at jeg slipper å liksom streve lenger etter å skulle nå en eller annen, et eller annet sted hvor man får gjort noen ting. Jeg kan få tenke og bruke harddisken til å fore andre med ferdigtygd materiale. Hva, og det er veldig morsomt også. Det er kanskje ikke alle som har fått med seg, men du har sluttet som barneombud. Det vet jeg. Det bør jeg noen ha fått med seg. Men hva gjør du i NRK? For det er her du jobber nå. Ja, nei, denne stasjonen her har jo veldig få mennesker som leder. Og de har fryktelig med å gjøre, og de trenger noen til å hjelpe seg og tenke litt på fremtiden. Så jeg sitter og hjelper ledelsen med å drive med utviklings- og tenkearbeid for denne viktigste fjernsynskanalen i Norge. Og så blir det to. Så blir det to. Ja. Men hva hvordan ser du for deg fremtiden i fjernsyn? Hva det som viktig? Ja, for oss tror jeg det første og fremst er å lave programmer som handler om det livet som folk lever. Dette er noe som vi som nasjon har litt vanskeligere med enn andre, fordi det koster så mye, for vi er så få mennesker. Og det å orke å ha og betale til et kulturliv som vises gjennom en fjernsynskanal som dette, det er en samfunnsoppgave som vi må opprettholde, og vi må kvittere med det på denne siden av skjermen ved å lave bra programmer som angår folk flest, og som er så mange av dem norske som mulig. Ja, er det mye tåkeprat? Ja, det kan fort bli tåkeprat hvis man ikke dyrker formen og utviklingen hele tiden, og det setter nok nye krav til folk som jobber med fjernsyn. Ja. Det er ikke så lett lenger å sitte og lulle og lalle uten å ha noe mening med det. Hvis du skulle liksom si tre stikkord for noe du ønsker å gjøre de nærmeste 5 årene, hva skulle det være? Jeg synes det er viktig at NRK utvikler underholdningssiden sånn at folk som sitter hjemme ler av noe som er helt spesielt norsk, og noe som er utviklet i den samtiden som vi lever i, som ikke er en kopi av noe annet, altså humor. Så synes jeg det er viktig at vi bruker en sånn kanal som dette til å speile alvor i folks liv. Folk leter veldig for tiden etter dybde, for å komme ned i ting. Det er veldig bra å bruke NRK 2 til noe sånt, hvor folk kan få dvele og hvile og gå i dybden. Og så synes jeg det å speile nyhetsbilder rundt oss på en sånn måte at det ikke gjør det på politikkens egne premisser, men at man
man er kritisk til det som som er virkeligheten utenfor oss. Det krever mye ressurser, men det må vi gjøre. Du har sagt om deg selv at du er født og oppblåst på verste bestekant. Om livet så har du sagt at jeg går ved livets koldtbord og forsyner meg til noen sier nei. Nå er det snart andres tur. Ja, den har sagt velbekomme. Tusen takk for at du kom. Og så skal jeg si takk til dere der hjemme, og kanskje vi ses til høsten. Vi skal avslutte med Kristin Reitan, Lengsel. Her er min bønn, min sang, min lengsel. Vær du